får på en måte ikke den fartsfølelsen. Skal gi deg fartsen, får du se. Begge to sitter og smiler, så er det flotte de ned bak her. Ja! Velkommen tilbake til kanalen. En nydelig solskinsdag i Oslo by. Nydelig dag, men ikke nydelig by. Godt poeng. Godt poeng. Det han sa. Vi nå ute på liten krysstur i byen. Erlend, Norges mest grinte fotograf, har vært på tatt opp bilder av en grom M4 som ligger bak oss her. Oh shit! Jo, så har vi Charlotte. Fy faen. Vi har Charlotte og Erlend bak i M4-en her sånn. Det er ikke da. Oi! Vi skal ut og knipse noen rolling shots. Nå er det så jævla fint vær om dagen at det må bare brukes til vårt nytte. Så stikker vi bort på Fornebu. Der er det der liksom, jeg føler det er det fineste stedet i Oslo for å, ja, kalle det litt mer moderne bygg da, som hvor bilen sklir liksom rett inn. Så ja, Fornebu next. Hva planen? Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det sånn. Nei. Bergenserne sier halleien. Ja, du sier det til en utlending da, som så vidt forstår norsk, og så kommer du med det halleien-greiene. Halleien! Halleien, det hørte som halleien, som i en løve. Den kvisa må du redigere bort, bare så du vet det. Brød, kom! Nei, men faen, jeg hater å bli tatt bilder av. Ja, men ikke nå. Nå skal du være med. Faen, ass. Riktig vinkel, vent, jeg må løfte opp haka. Så det lettere for deg å redigere etterpå. Å, jævla spiss hake, man. Spiss hake? Nei, jeg spiss hake. Ja, tenk det, men ikke ærlig. Mamma sier jeg er søt! Nå burde du begynne å tenke på det, da. Ja, nå kommer jeg til å tenke over det. Jeg spiss nese, mann, ikke hake. Har du spist nese? Har jeg ikke det, eller? Har du spist nese? Spiss! Som i pointy, liksom! Halleien! Idiot. Jeg sier til deg, hvis den kvisa blir med, da blir jeg sur, ass. Skal vi bytte plass? Om vi skal bytte plass? Ja. Ja, skal du ta bildet herifra? Jeg tar bildet herifra. Ja. Jøsses navn! Ja. Her ligger vi, bro. Stakker er jo handicap, altså. Ja, derfor ligger han. Ja. Du ligger og kjører bil. Jeg? Du, ja. Jeg kjører jo ikke, jeg sitter jo på. Ja, ja. Det var verre i sted. Åja, da tar vi bare og sier til liksom. Her skal den stå. Ja. Har du vært med på Rollers før? Ja. Oscar er ikke helt med i dag. Jeg har vært med på Rollers før, ja. Dette her, dette klarer du ikke. Talentløse. Hva jævla, så er det mulig. Sånn. Ja, greit. Ja. Ja, men for faen. Legg deg lenger, du, den veien. Hæ? Legg deg lenger, du. Ja, skal jeg kjøre i fucking autoværne der, eller? Kolla, kolla. Kolla, kolla. Bil er fullt mobilgreier. Greier, ja. Ja, ta bilder du nå før det kommer feil veien. Og se på bildene etterpå. Å, for helvete. Jeg skulle hatt en breier vei, faktisk. Dette går ikke. Nei. Får på en måte ikke den fartsfølelsen. Skal gi deg fartsen, får du se. Begge to sitter og smiler, så flotter de ned bak her. Ja! Var det fartsfølelsen nok for deg, eller? Nå kom den der linsa de fluene opp på meg. Jeg ser ut som en horehus på hovedet. Ja, du ser ut som en horehus vi har sett. Fint skritt. Åh, det ble pent. Ja, og ta skyggen her også. Det ble bra. Ja, hadde du bare hatt en så fin bil. Ja.
Det hadde vært det. Det hadde vært. Det ble... Åh, faen, film igjen nå. Ja. Dette må jo henge sammen da, på dette, en måte. Dette her blir jo sånn her, med sånn her sånn klønende musikk som sist dette her. Ja, det er kun på grunn av deg. Ja, ja, men det er derfor du får så mange likes, vet du. Det er morosamt. Han tror han er litt større enn han egentlig er, han. Jeg er ikke så stor. Du er litt større. Se på dette her. Du, jeg. Dette her da. Jeg er erotisk klubben. Du er faen ikke riktig, altså. Nei, det er for så vidt sant, da. Han er polakken her. Han er nok for seg selv, ass. Han skal prøve M5-en, da. Skal han kjøre M5-en? Ja. Ulla, han kjører M5-en. Jeg skal prøve M5-en. Ja, han skal han kjøre. Han? Han, ja. Noen må få gjennomgå. I dag er det deg, Ellen. Du har antispinn, du vet det. Ja, det er helt riktig. Ja. Kjører aldri antispinn på, så går jo ikke den bilen her fremover. Nei, så da blir det en backboard her nå, da. Tør du det? Om vi tar? Ja, jeg tror ikke du klarer det. Jeg tror ikke du tør å spole ut fra krysset der sånn. Åh, er det? Neida, du er flink til å ta bilder. Du er bedre til å ta bilder enn du er til å kjøre. Det er første gang jeg slår dem. Ja, da. Ja, du skal få forsøke. Det var ikke... Jeg har sett verre. Hva, din jævla galing. Jeg blir svett, jeg. Unnskyld for at jeg var slem med deg i sted, Erlend. Nei, det går greit. Jeg er bare sulten. Du er tillit. Ja. Fy faen, se den romantiske utsikten på meg. Koser vi oss. Det tok en drastisk vending. Det tok en jævlig drastisk vending, det her. Troublemakers på en dum ting i dag, eller? Jeg måtte ha med mer sjåfører. Fy faen, du måtte bare få med deg alle bilene dine, eller? I dag blir det kaos. I dag blir det kaos, ja. Det tror jeg. I hvert fall nå som dere er ute. Det er gøy. Ja. Hybrid, ja. Vil den ikke starte? Ja, ups! Vil du si noe? Se da. Han bare kjører litt. Og så ser han da. Han kjører litt. Er vi ditt den en eller hva? Ja. Ja. Jeg sitter godt her, jeg. Det gjorde jeg også. Se, dette går så fint, så. Dette driller jævlig lett. Ja. Kjempe! Er vi rassere nå? Ja. Oi, oi. Der, ja! Ok, nå reiser vi herfra! Nå kommer politiet. Nå kommer hit, ja. Luftbedding? Nei, ikke. 50 spenn på at de kommer hit. 50 spenn på at de kommer hit. Nei, jeg vet jo også at de kommer hit.
Ja, men jeg vedder ikke mot. Det ikke for deg, det ikke for deg. Da. Pappa har cash! Hvorfor jeg fikk låne pappas X5 mot at jeg tunet han? Ja, det gromt da. Det gromt. Mm-hmm. Det rått. Så kjøpte jeg hvit bil, som tegn på rikdom. Ja. Hos navn da, kan du merke. Ikke noen Maserati her nå, gutten har penger, ikke sant? Så ny bil hver dag. Han har solgt bilet deler. Hei, hei. Er du formann? Hvor den andre hvite dritten din da? Den står på jobben. Står på jobben, ja. Orker ikke den, sikkert. Der, ja. Nei, og så er det låst denne greien her da? Åja, oh, det er der du trykker deg. Ja, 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 hva er den der kodegreiene til da? Nei, det er jo fysikkert låst her. Jeg vet ikke helt hva de vil. Det, og på excursion min så trykket du vel, jeg lurer på om du trykket på de to øverste eller sånn, jeg får låse, og så hadde du egen kode du fastet for å kunne låse opp. Skal la dritten stå på tomgang med nøkla i alt mulig dritt, og så bare går du. Ja, ja. Det var dritten da vi var nede i Serbia, så sto vi foran et gatekjøkken med bilen på tomgang, og døra var låst da. Så kommer det et par sånne jævla sigener etter liksom rundt, og titter og drar kontakt. Stod vi på den siden, hei! Ja, du trenger, jeg skal ikke ordne den nye dekk, men da må du spole for meg. Ja, men jeg har ingenting igjen nå. Ja, men det, du skal, du har litt den liten en. Bare se på. Så stakkars. Nå. Å, det stakkars. Shit. Nei, Tanja jo! Oh shit! Det er deilig, ja, men du har jo fått via inn den nye bilen du nå, da. Det var ikke sveinsbrudd på. Nei. Nei. Det er det nå. Ja. Sikkert litt dekke også. Ikke tenk på det. Det går fint. Ja, det går bort. Du fikser! Parker du. Bare parker. Ja, noen bilen i dag. Vi vet at de sta. Ja. Det må si, ass. Hæ? Det må si. Ja. Relativt rolig kveld, med alt for mange folk og alt for lite action. Men med det, så vil jeg si at tusen takk for at du så på. Husk å trykk liker og abonner. Og så ses vi i neste vlogg. Du er det største, dårligste i flyttet. Jeg drar ikke for å se på biler med folk, jeg drar for å få folk til å kjøpe biler. Jeg ser det. Ja. Jeg ser det på alle vennene nå. Hva faen gjør jeg?